kjøkkenet spanderes av HTH Kjøkkenforum Ålesund, Dypvik, med kjærlighet for klippfisk siden 1923. Eurospar Moa, butikken med utvalget og de beste råvarene. Maskinservice Sykkylven, med kunden i fokus. På Sunnmøre, der elsker oss bacalao. Og nå skal jeg vise dere hvordan jeg lager den tradisjonelle, tomatbaserte bacalaoen med store biter med fisk og masse smak. Skal jeg få lage en av mine favoritter når det kommer til mat, nemlig den klassiske sunnmørske bacalaoen. Og vi er heldige, vi har kjempegode råvarer rett utenfor døra vår her, blant annet fra Dypvik. Og nå skal jeg vise dere hvordan jeg gjør det når jeg lager bacalao. Her har jeg litt forskjellige varianter av fileten. To tjukke biter og to litt tynnere. Pakningene ser sånn ut, og det er klippfisk uten skinn og bein, som jeg har vatnet ut i ca. 22 timer. Når jeg lager bacalao, da lager jeg først sausen. Og det som er viktig når vi skal ha saus til bacalao, er at den må være smakfull. Den skal virkelig kjennes at du har både hvitløk, du har chili, og du har paprika og masse gode smaker. Så, og for å få den gode smaken, så må vi ha litt tid. Vi må la sausen koke, og vi må være nøye på smaken. Det første jeg gjør når jeg skal lage bacalao, er da selvfølgelig å begynne på sausen. Da tar jeg ut de styggeste bitene, eller de tynneste bitene av fileten. Legger igjen de to fine, skjer disse her opp i litt mindre biter. Det skal bli utgangspunktet for sausen. Og da først og fremst smaken i sausen. Jeg må ha litt hvitløk. Bruker jeg to hvitløk, cirka. Dette her er jo, når vi lager mat med hvitløk og chili, så kan vi justere det sånn som, selvfølgelig sånn som vi vil. Noen liker sterk mat, noen liker mindre sterk, og hvis man ikke vil ha chili, så kan man også droppe det. Det går fint an å lage bacalao uten chili. Jeg liker at det er litt store biter, ikke store, men ikke at det blir helt finhakka. Jeg synes det er godt med en litt sånn chunky hvitløksbiter i. Så tar jeg en chili, som jeg deler opp. Tar ut frøa. Og på en chili så vil vi få en saus som der du kjenner at den river litt i. Sånn. Deler vi den opp, hakker den opp i sånn omtrent samme størrelsen som med hvitløken. Blander disse to sammen. Det gjør ikke noe om det kommer litt steiner med og sånn heller. Det vil bare gi enda litt mer sterk på smak. Så, da har vi chili og hvitløk klar, vi har fisken klar. Så tar vi løken. Den går litt kjappere å kutte, for den skal vi ha i strimler. Så den legger vi bare ned sånn, kutter langs med strekene på løken, så vi får litt fine strimler. Og til en porsjon her, som er til ca. 5 personer, så bruker vi 2 hele løk. Det skal være mye løk i bacalao. Sånn. Og bacalao er nok en av de rettene jeg har lagd aller fleste ganger når jeg jobber som kokk. Når man jobber som kokk på Sunnmøre, så kan man å lage bacalao. Og alle har selvfølgelig sin måte å gjøre det på, som nok er annerledes enn min også. Noen de legger det lagvis og lar det stå og koke og slipper å tenke mer på det. Jeg liker å jobbe litt mer med sausen for å få fram enda mer av de gode smakene. Nå har jeg hatt litt olje i kjelen min. Den begynner å bli litt varm. Så har jeg i løken. Nå skal den få surre godt. Så har jeg oppi hvitløk og chili.
Det var kanskje litt mye av det, så jeg tar litt av, så ikke det blir alt for spicy. Så skal vi ha litt paprika. Da har jeg en stor paprika her. Det går også an å bruke hermetisk paprika hvis man ønsker det. Da kjøper man bokser med pimientos på butikken. Og det er ikke, heller ikke noe om det er litt store biter. Men denne skal koke veldig lenge nå i sausen, og vil minske litt i størrelse etter hvert. Sånn. Det er bare godt med litt størrelse på bitene, så det blir litt, sånn at tennene får litt å jobbe med. Sånn. Da freser vi dette her, og kjenner vi med en gang at det begynner å lukte litt hvitløk og litt chili og løk. Løk inneholder jo masse smak og gir veldig god aroma og lukt. Sånn. Da skal den få surre litt til mens den gjør det. Så har jeg letet fram litt tomatpuré. Tomat er jo en viktig del av en bacalao, i hvert fall den bacalaoen som vi er her. Da tar vi først litt tomatpuré i, sammen med løken. Tomatpuréen, den har litt sånn besk smak i seg, og den vi vil gjerne prøve å få vekk, og hvis du får surre den litt i, gjerne fres den litt sammen med løken, så klarer vi å dempe litt av denne her aller mest sånn beske smaken som vi finner i tomatpuré. Her, nå er det god temperatur når det er, så nå surrer det godt. Hermetisert tomat, altså vanlig tomat på boks. Det er cirka en pakke på cirka 400 gram. Og nå begynner dette å lukte veldig, veldig godt. Har jeg fiskebitene mine som jeg tok av i stad. Den legger jeg bare oppi. Så her skal først og fremst gi smak til sausen. Og om de koker vekk og forsvinner, så er det bare et godt ting. For da er det smak som er gått ut i sausen. Litt olivenolje må vi ha. Det hører med til, til bacalao. Sånn. Så skal jeg ta litt mer tomat. Og da har vi basen klar til denne her fantastiske retten her. Og basen er jo utgangspunktet, og det er jo selvfølgelig viktig at den smaker godt, så den må vi gjerne bruke litt tid på. La den få stå og trekke, gjerne i en time, om ikke mer. Men på ikke for høy varme. For da har vi for høy varme, så vil den koke inn og bli tørr. Så nå skal den få stå sånn. Jeg bare blander det godt sammen. Ja, skru litt ned temperaturen. Og så skal den få stå og koke i hvert fall en halvtime. Mens det gjør det, det skal jo også være poteter til bacalao. Og potetene, de liker jeg å koke ved siden av. Da har jeg litt mer kontroll på om de blir kokt, og hvor tid de er kokt. Så de kutter vi opp i skive. Og mengden poteter skal være omtrent lik mengden fisk. Det er en sånn tommelfingerregel når vi lager bacalao, at vi skal ha omtrent like mye fisk som vi har poteter. Og i denne oppskriften her så er det ca. 800 gram med fisk og poteter. Jeg liker å ha litt tjukke skiver, sånn at vi får gjerne av den sausen her, sånn at vi får litt tyggemotstand og at ikke den koker helt vekk i bacalao. Nå har jeg satt på gryta her med vann. Den skal vi legge poteten i og koke den ved siden av. Da koker vi det ca. i 8-10 minutter. Og da er det nesten gjennomkokt. Sånn.
Ja. Ja, nå begynner jeg å kjenne den gode klippfisklukten, blandet med chili og hvitløk. Mens denne står og koker, og potetene står og koker, så kan vi gi klar fisken. Altså, vi skal jo ha mer fisk enn den lille som vi har hatt i sausen. Og bruk gjerne, det går fint an å bruke grytefisk som er små biter, men det setter et lite ekstra spiss på retten hvis vi har litt store, ordentlige biter med klippfisk. Gjerne bruk loins, eller ja, de tjukkere delene av fileten. Skjær den i litt store biter. Omtrent sånn. Og vi må ha mye fisk i bacalao. Det er veldig viktig. Sånn. Da har vi den klar til etterpå. Og da er det egentlig bare å ta seg en kaffe, sette seg ned og vente, og så la sausen få stå og kose seg i en halvtimes tid. Da har sausen fått kokt en god halvtime, og nå ser vi at fisken har egentlig løst seg opp, og det er det vi er ute etter. Det er det vi ønsker. Nå er all den gode klippfisksmaken, den er gått ut i sausen. Og det betyr at vi nærmer oss slutten. Potetene mangler, og det fine stykket av fisken. Da legger vi fiskebitene oppi. Det blir godt med fisk oppi. Og så tar vi de ferdigkokte potetene. Sånn, uten vatten. Så blander vi alt sammen, og nå er det litt viktig, for vi ønsker jo å beholde den fine fasongen på både potet og fisk, at vi blander det litt forsiktig sammen, for vi blander godt sausen inn i fiskekjøttet og potetene. Sånn. Og fra nå av så er det forbudt å røre. Nå skal bacalaoen stå og kose seg og trekke på litt svak varme til fisken er gjennomkokt og poteten er helt kokt. Og den blir klar, og den er klar til servering. Da er denne her fått stått i en god halvtime til, og fisken og potetene har fått trekt og blandet seg godt inn i sausen. Og nå er den ferdig. Nå lukter det godt i hele rommet, og bacalaoen er klar for servering. Da skal vi legge den opp på en tallerken her. Da ser vi at det er godt med fisk på den, og det skal det være. Samtidig så ser vi også at vi har klart å beholde paprikaen, sånn at vi har litt på løken også. Det kjenner kokt helt vekk. Det er akkurat sånn som vi vil ha det. Ved siden av så har vi et godt surdeigsbrød. Kjempegodt til bacalao. Litt smør. Og så tar vi noe. Maten smaker alltid litt bedre når du får noe grønt på. Så tar vi litt grønn persille på toppen. Bare over. Sånn. Da er det bare en ting å gjøre. Velbekomme.